denne karen med sekk og hue på. Han ligner litt på nissen i grunn. Det ikke han, det Jon Brun. Han besøker store og små. Ja, Jon Brun har med seg hver kveld til alle små noe spennende og morsomt og rart. Kveldens rettighet begynner snart. La oss starte, klar, ferdig, gå. Sova om ei lita stund. Tusen takk for noe.